God dag, det er Edvard for Landbruk og Gaming. I dag så er vi tilbake på FS 13, så er det nå, det er vel episode 14. Og vi skal begynne å kjøre litt, vi skal begynne å spre gjødsel. Så da begynner vi bare med det. Har på kunstgjødselspyreren på denne traktoren her. Fyll på litt regn, fyll på diesel først kanskje. Sikker på å ikke gå tom, men selv på. Så det er ikke så fylla med den andre traktoren, så den er laster. Nå er det litt regn den, sånn. Så slapp dere denne pustinga. Her har vi da gjødselspyreren, veldig simpel gjødselspyrer. Og hvis jeg setter den... Hvis jeg setter den her nå. Sånn. Noen da. Jeg bare begynner å avbygge kunstgjødsel. Jeg ser at det er plass til veldig mye kunstgjødsel oppe her, egentlig. For vi har en hel ting, den er ikke noe forskjellig i hele tatt. Og den er plass til, hvis vi har en gjødselsekk, da blir det topp, altså på... Så slenger vi bare, da blir det topp på det, altså det blir litt av en gjødsel over kanten. Men vi skal ikke ha oppe noe mer, da vi har oppe bare en sekk. Så når vi først har tittet hål på en kunstgjødselsekk, så går det ikke an å... Da rinner jo alt ut. Går ikke an å bare stoppe det. Men jeg teper bare en, og så... Henger noe, oi. Så henger noe bare, sånn det her. Da kjører vi. Så begynner vi på en øverste ekkerhund. Jeg kan prøve å gjøre at det er så realistisk som bare mulig, tenkte jeg. Og kjøre sånn som vi sprer terska, sånn som vi sprer gjødsel på ordentlig. Bare at da må jeg kjøre ganske fort når jeg sprer, hvis ikke har jeg på en måte, så jeg kan ikke regulere hvor mye gjødsel jeg har på. Derfor så må jeg da ta oss og ha på, kan ikke ha på like mye hver dag. Den borteste ekkerhund skal jeg ikke ha på, den skal jeg vente litt med, siden graset har ikke kommet langt nok ut på her. Men vi begynner nå her. Begynner å spre. Hvis jeg kjører så fort, er det egentlig litt for fort. Men det er ikke noe å gjøre med det. Jeg har begynt litt feil på nekkerhøla, men jeg var litt sånn ekker nekkerhøla. Sånn. Jeg tror det er dit jeg færre opp og ned så mange ganger, fordi at... Det rinner jo faen meg kunstig å stå gjennom, vet du.
Sånn. Jeg er litt sånn fort og gære, men... Det er mest å bli ferdig til slutt, jo. Det er sånn at du kan snakke om det, denne serien her, den begynner på en måte å nærme seg slutten, egentlig. Jeg tror kanskje at når vi har kommet til episode 20, da er denne serien ferdig, i hvert fall. Eventuelt om jeg begynner en annen serie med en annen map, andre mods, eventuelt 15. Men helt 13 eller så spiller jeg det. Så da... Ja, vi sier at vi er ferdige med denne akkurat nå, så får vi på neste akkurat. Sånn. Nei, nei, nei. 69. Det er så gære, det er så gære. Det er så gære legget. Skal vi ta for under 40%, nå så tjekker jeg opp igjen sekk før jeg fører nedover, ned til en måte der bortover på randet, ikke? Så nå tar jeg bare denne lysjakler, og da rekner jeg at det går ikke så gære mye kunstig, så det. Så da, men... Så kanskje jeg får ha opp en sekk, så blir det mest å fylle til SVF på den andre rekker, kanskje. Hvis vi er heldig. Sånn, da begynner vi her. Bare... Er det ikke greit? Men nå finner jeg at faktisk det lite kunstige som vi egentlig har på. Ja, jeg får færre over en gang til, tror jeg. Jeg har en sekk på det greia bort her, det er ikke det, det er lite. Han? Så vet du på en kunstighetssekk til, og det bruker vi... Ja, vi det kan ikke bli... Ja, nei, det blir, jeg er sikker på at det ikke blir for lite, for vi har enda... Har vi ikke 8 sekker igjen nå? Jeg tror det. Nei, mer nå, tror jeg. Kanskje 12. Hva har jeg da? Jeg har 9 igjen. Jeg har gått på 2. Jeg har bedre, jeg kan ikke bruke mye. Nei, faen, jeg skal ta på B nå, jeg skal ta på V. Sånn. Her. Så, ja, nå er det ikke lenge til vi skal begynne å slå silo igjen. Oi. Da blir det litt mer, hva skal jeg si, da blir det litt mer forskjellig, egentlig, kanskje. Ja, jeg skal, kanskje, ja. Nei, ikke jeg skal få si, det blir, ja, den andre slotten, den blir litt annerledes enn første slotten. Siden første slotten, da slo vi som oftest ganske mye, da slo vi ganske mye silo. Det blir bare litt, nei, hva helt med nå, det blir bare litt rønn siloslåing. Og så blir resten rundballpressing, så det blir, men det blir ganske mye rundballpressing nå, da. Men det blir litt sånn begge deler, så... Jeg vet ikke, da blir det litt sånn av og til, kanskje... Så jeg begynner å slette noen filer, da, først kan jeg teste, da kan jeg feire på oss, og... Fôr skyen innimellom, og sånne ting, da. Men, jeg tror vi... Jeg føler at denne serien der, den begynner egentlig å nærme seg slutten, egentlig.
Men jeg skal gjøre underslåten først da. Men når jeg har gjort ferdig den, da er det slutten. Så da må dere kommentar bestemme hva jeg skal gjøre videre. Jeg vet om en ting til jeg har som jeg kan gjøre og sånne ting da. Eller som jeg vet, som jeg skal gjøre også. Det har jeg ikke tenkt å si det. Jeg nevnte den forrige episoden, så sa vel det. Jeg sa vel ikke noe at jeg vet hva jeg skal gjøre neste episode, men det var ikke det. Jeg bare ombestemte meg for at... jeg ombestemte meg at jeg gjør det en annen episode. Neste episode tenkte jeg etterpå at det var gjerne at jeg gjør. Og det gjør jeg jo. Som nok skjer. Men... jeg har ikke mutet mikken da, nei. Så da vet dere det. Det er den nye jøstesekken her, det blir den siste trua oppover. Kanskje. Sånn her, så begynner vi så. Da la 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 la. Det har vært veldig fort og gærlig påhaft her nå, men heldigvis er et spill. Peiser på litt rønn her. Sånn. Den her jøssespøren her, den er egentlig fra 2011. Så jeg synes at egentlig den kjøler bra for alt å være mod fra 2011. Den ligner ganske mye egentlig også. Og jeg synes det er bra at de har greit å få den her og færre frem og tilbake den der som sprer gjødsel. Det er ikke dårlig da, for å være 2011-mod. Da det var en 2015-mod, så hadde jeg ikke vært veldig imponert, men... da hadde det vært for dårlig, egentlig. Synes jeg da. For det er liksom... 2011 den kom ut i høsten 2010, ikke sant? Og nå er det... Og 2015 kom ut i høsten 2014, 4 år etterpå, og det har skjedd egentlig veldig mye i datahistorikken på denne måten her. Kan vente at jeg slår ut traktor nå, synes jeg. Nei, det vekser ikke. Og der vil jeg ha 99%. Pina er full nok. Ja, da blir det sånn at jeg spiller den her akkurat der. Den blir jeg ferdig med den bitte lille som jeg har der. Og så blir det sånn at jeg begynner den nett på der. Ja, det gjør ikke mange jøsses. Jeg kan kanskje at det blir jatt, kanskje en... Nei, jeg vet ikke. Jeg skulle kanskje... Nei, nei. Nei.
Har jeg glemt det jeg tenkte når jeg skjøt, jeg skal se. Jeg skal se en annen video. Det har jeg sagt i en annen video, mener jeg. Jeg tror ikke det. Sånn, da kjører vi nedover her. Andre slottene, så blir det ganske mange flere ekker å slå. Oi, her ser dere en annen ekker, slik at jeg ikke kom opp nå. Nei, som jeg stod til, jeg ikke kom opp nå. Gras ennå. Så. Skal ta en ekker her bare da. Jeg bryr meg ikke om å ha på noe mye kunstig, altså. Ta en liten runde eller noe sånt. Siden ja, dere her er liksom... Jeg kan ikke si det på en måte, bare... Nå jeg sler bare for å slå da, egentlig, for å se mett ut. Sler litt når jeg skal fôr og sånne ting.
Ja, da er det, begynner vi på NM sist gjødselsekkene. Skal vi ta og spørre en av dem. Og da tror jeg vi slutter å spørre noe, så det er jo vanlig, men det som er her nå er jo til at som jeg har sagt at det er farming denne sesongen vår her nå, det begynner å bli det blir fort mye mindre å gjøre, det blir mye mindre å snakke om altså at jeg men får jeg bare håg da jeg vet ikke hva annet jeg skal gjøre for å få dette her til å bli en B-serie. Jeg greier ikke å gjøre den bedre, i hvert fall ikke, eller jeg kan helt sikkert gjøre den bedre, men ikke som jeg kommer på, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre den bedre. Men hvis dere vet om noe, hvis dere har noen ideer ut av det, så er det bare å komme med dem. Nå tror jeg vi sier bare at dette her er ikke siste gjødselsekket da. Jeg var litt trøtt ut at. Så sprer jeg bare til tomt. Nå får vi ikke masse noe. Sånn. Og da tror jeg vi ser det sånn. Husk på å like videoen, del kanalen, helst del kanalen med folk, vær så snill, sånn at flere folk kan begynne å se på. Så blir det bedre, så skal det bli bedre tinger og alt, det blir mye bedre artigere og greier. Og så abonnerer du, så gjort det. Og så tror jeg bare slutter her, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!